Ja, det er en regntung dag i Stavanger dette. Det er dagen før vi reiser til Spania. Med min bobil som står i bakgrunnen. Den er ikke helt ferdig ennå. Men vi skal nok få den klar til vi skal dra i morgen tidlig. Dette er hva jeg opplevde på veien inn til byen i dag. Ja, det er en kald og blåsende dag på Vipstasjon. Der kommer lokaltoget. Paradisstasjonen ligger like med Hellevågsvatnet, der hvor rikingene i Stavanger har leketøyene sine. Akkurat det Hellevågsvatnet, det har jeg jo vist i to tidligere videoblogger. Hvis du vil se mer av det, så kan du bare gå tilbake og se gamle blokken. Stavanger har jo en ganske fin samling med rustne menn. Her er det en som har tatt plass på legeplassen. Blant legeinstrumentene. Ja, hvorfor ikke? Gjør barnene litt kunstopplevelser. Thank you.
Det er jo ikke alle plassene i Stavanger sentrum som er like fine da. Akkurat dette her er veldig åpent og grått, og jeg synes heller ikke at det gamle biblioteket er så voldsomt fint. Men ellers er det jo ganske fint her, og dette her har blitt nå til Arne Rettedals gate. Det synes jeg var vel fortjent. Det er jo hans årsaken at det finnes noe oljefond i det hele tatt i Norge. Uten han hadde ikke noe vært et oljeland. En annen som holdt på med olje, fiskeolje, det er Kristian Bjelland. Han står der han også. Han var ikke så populær han i våre, i min ungdom da. Altså, Bjelland har fese, så har vi nå da lukta sildolje. Jeg var ikke så glad i det. Han var ikke det. Nå tester det. Ja, som sagt, altså, det kunne vært litt mer farger, litt mer grønt, kanskje. Det ser veldig øde ut. Men heldigvis så har vi jo Breiavatnet som en perle fremdeles da. Det var jo meningen på 50-tallet at det skulle fylles i, for de ville bygge jernbanestasjon der så Breiavatnet ligger. Men brunnforholdene var for dårlige den gangen, de hadde ikke teknologi til å gjøre det. Så det er vel noen som kanskje er litt glade for det i dag, da vil jeg tro. Kongsgård skole ligger jo da fint til med Breiavatnet. Og midt i bildet det gamle sosialkontoret. I dag har jo det jo blitt sånn NAV-greier. NAV, det er forresten en forkortelse for norsk antivelferd. Og de som jobber der er nesten alltid vanskelige. Ja, Breiavatnet er jo ganske fint da. Tidligere så kunne vi jo nyte utsikten fra Viking Pub, men ikke nå lenger. Dette merkelige treet er rett i nærheten av Kannikbekken. Så det har jo en enormt spesiell vekst. Nå ser jeg til bilder av det. Det er bare å se hvordan det vokser. Den rareste veksten til et tre jeg har sett i alle fall. Men det ser ut som det lever. Merkelige greier. Ja, her er forresten Kannikbekken. Utløpet, den går jo stort sett skjult mye av veien da, men renner ut her i Breiavatnet. Gamle dreierbygget rett frem der. Ja, det er lenge siden det, at det var dreier. Sånn omtrent så dette var utsikten fra Viking Pub. Men dessverre, den finnes ikke. Her var lokalene til Viking Pub. Meget bra gratis wifi og hyggelige ølpriser etter norsk standard å være. Og det beste av alt var jo den fantastiske utsikten mot Breiavatnet. Den utsikten vi skal se her, det er cirka sånn som utsikten var fra Viking Pub. Det er jo ingen som kan konkurrere med det. Nei, vi savner Viking Pub, det må jeg bare si. Det er dagen før planlagt avreisedato. Ja, ikke bare planlagt, vi må reise. For billetten er jo allerede kjøpt og betalt. Dette er fra i går. Mye arbeid gjenstår. Som du ser så er det ikke seter på plass enda, og det er heller ikke lagt gulv. Men den nye luken, den ble jo veldig bra. Og den nye gassovnen, den er jo bare helt nydelig. Det blir et så behagelig luftklima inne i bilen. Setene er altså ferdig trekte. De er jo da, etter mitt ved, blitt veldig fine. De skal settes på disse fundamentene her, som er noen skikkelig skranglekasser. Så sikkert han har bestemt seg for å kle de for å redusere skranglingen. Dette er en annen skranglekasse, det er det gamle instrumentpanelet. Det har vi tatt ned, det er alt for svært, alt for skranglete. Vi får heller lage noe nytt. Dette er en detalj av panelet, og sånn ser det ut innvendig. Det har stått og klirret og irritert oss i mange år dette her. Men nå er det slutt, nå har vi tatt det vekk. Se her, innvendig alt det der. Det ser jo veldig, veldig gammeldags ut. Det er jo 30 år gammelt, så det er klart det er gammeldags.
Det eneste som kanskje er verdt noe er denne delen her. Alle målerne, men jeg vet ikke. Det er sikkert best å lage alt sammen helt nytt. Og vi har jo aldri vann på vanntanken, så vi trenger jo ikke måler. Vi kjører ikke rundt med den ekstra vekten. Ja, i dag er en dag med dårlig vær, med regnvær og kraftig vind. Men det stopper ikke Sigurd i å trekke disse fundamentene til setene. Det regner en hel del i dag, og det er jo litt kjedelig da. Vi får ikke vist bilen ferdig. Det tar så lange tid å laste opp ting til YouTube. Vi får heller ta det med en senere anledning. Altså her begynner ting å nærme seg, men så langt er det vi kommer i denne omgangen. Ha det riktig bra.